Vi skal se på et eksempel der vi bruker analytisk geometri sammen med et geometrisk sted. Og da tenker vi oss at vi nå har et punkt her, kaller vi for A, og det har da koordinater minus 1,1. Og så har vi et punkt her oppe med koordinater 3,3, og det kaller vi da punkt B. Og så er vi interessert i å få fram alle punkter som ligger like langt fra A som fra B. Så det skal altså da være slik at alle de punktene våre, de skal ligge like langt fra A som fra B. Og da kan vi jo si at P, alle disse punktene, har koordinater XY. Her hadde vi minus 1,1, og B hadde koordinater 3,3. Og nå skal vi altså da sørge for alle de punktene som ligger like langt fra A som fra B. Og da kan vi sette opp at avstanden mellom P og A, altså AP, så AP skal være lik BP. Og avstanden fra A til P, da tar vi X minus minus 1 i annen, pluss, og så er det Y-koordinaten minus Y-koordinaten her. Da får vi Y minus 1 opphøyd i annen, og så kvadratroten av dette. Det er avstand fra A til P. Og tilsvarende så vil avstand fra B til P være, og da tar vi x-ene og trekker fra hverandre opphøyd i annen, og det samme med y-ene. Så vi får altså x minus 3 opphøyd i annen, pluss y minus 3 opphøyd i annen, og så kvadratroten av dette. Det er egentlig Pythagoras vi bruker der. Og da er det vel naturlig her at vi opphøyer i annen, slik at kvadratrøttene forsvinner, og så forenkler vi akkurat den første her litt. Da blir det jo pluss der da. Så vi får x pluss 1 opphøyd i annen, pluss y minus 1 opphøyd i annen, er lik x minus 3 i andre, pluss y minus 3 opphøyd i andre. Og hvis vi bruker kvadratsetningene, så får vi x i annen pluss 2x pluss 1 pluss, og her får vi da y i andre, så blir det minus da 2y pluss 1. Og her får vi x i andre minus 6x pluss 9, og tilsvarende her, y i andre minus 6y pluss 9. Og så ser vi at x i annen der og x i annen der er lik, og y i andre der og y i andre der. Og da kan vi jo ta alle x-ene og samle til venstre her, kanskje. Ja, jeg ser ikke noe flere, så vi får 2x pluss 8x. Da skulle jeg ha tatt x-ene. Og så kan vi ta y-ene da, få de brakt over til venstre og få det tydelig. Da får vi minus 2y, og så får vi pluss 6y. Da har jeg forandret fortegnet når jeg har flyttet over. Og kanskje vi kan ta tallene på høyre side. Da har jeg minus 1 på den når jeg flytter over, og minus 1 på den når jeg flytter over, og så får jeg pluss 9 og pluss 9. Og det her, det gir oss 10x, og så blir det da pluss 4y, ser det ut til, er lik 18 minus 2, det er 16. Og hvis vi vil ha det på den vanlige formen, så
Ja, jeg ser at jeg hadde gjort en liten feil her. Når vi flytta over 6x, så blir det pluss 6x og 8x til sammen. Og da kan vi ta 4y er lik minus 8x pluss 16. Deler vi på 4, så får vi da at y er lik minus 2x pluss 4. Og hvis jeg nå tegner inn den linja her, så går den 4 over origo, og så har den et stigningstall minus 2. Så det er en linje som går noe sånt. Sånn. Så jeg bomma litt med den jeg gjorde der. Og dette vi har funnet fram til her, det er helt sikkert midtnormalen. Så vi husker det geometriske stedet, at alle punkter som ligger like langt ifra to punkter, ligger på midtnormalen. Og det vi har funnet her, det er ligningen for midtnormalen. Så jeg bomma litt med den p-en. Den skulle vært litt lenger til venstre her, sånn. Og man kunne også gått ut ifra det å prøve å finne midtnormalen. Først funnet stigningstallet her, og så ser vi øyeblikkelig at linja går gjennom dette punktet, og så skal vi da ha minus at produktene av disse to stigningstallene skal bli minus 1, og så hadde vi kommet fram til akkurat den samme ligningen her sånn. Så det er et eksempel på at vi har brukt analytisk plangeometri og et bestemt geometrisk sted, nemlig geometrisk sted for de punkter som ligger like langt ifra to gitte punkter. De to gitte punktene er her A og B. Så tenkte jeg at vi også kunne prøve oss å bruke dette første geometriske stedet, det med sirkel. Og da er jeg interessert i å finne alle de punkter P, slik at avstanden fra dette punktet S, som står for sentrum, avstanden fra S til P skal være lik 3. Og da vil vi få noe krav til x og y. Vi vet jo nå at det blir en sirkel, og da skal vi se hvordan det tar seg ut. Avstanden fra S og bortover til P, det er da x minus minus 2 i annen pluss y-koordinaten her, den var y, minus y-koordinaten her var 2 opphøyd i annen. Dette er avstanden S til P, og den skal være lik 3. Og da kan vi forenkle. Vi kan for det første kvadrere, og så kan vi forenkle litt her. Da får vi minus minus i pluss. Så vi får x pluss 2 i andre pluss y minus 2 i andre er lik 3 opphøyd i andre. Men dette har vi lært tidligere. Det er en sirkel med radius 3 og med sentrum i minus 2,2. Så jeg har bare skrevet opp at det vi har kommet fram til, det er at vi får en sirkel med radius lik 3 og sentrum i minus 2,2. Det kunne vi jo i og for seg sagt ifra det vi visste tidligere. Hvis vi nå ønsker å finne skjæringspunkter, punktene mellom den linja her, det som i praksis er midtlinja mellom A og B, midtnormalen, og denne sirkelen omkring S her, altså finne hvilke punkter ligger like langt fra A som fra B, og 3 centimeter, eller 3 enheter fra S, ja, da må vi liksom sette de to ligningene må da gjelde, og prøve å løse det ligningssettet med, skal vi kalle det for 1 og det for 2. Og det er faktisk ikke så vanskelig. Vi ser at hvis vi skal prøve å løse ligningssettet som består av denne blå ligningen og denne grønne, så kan vi ta innsetningsmetoden istedenfor y her sånn, så kan vi bruke minus 2x pluss 4. Så la oss prøve å slå sammen ligningene 1 og 2,
og c. Så da får vi x pluss 2 i andre, nå bare skriver vi opp her altså, pluss, og i stedet for den y-en som vi har her, så bruker jeg høyresiden her for å få en ligning med en ukjent, nemlig x. Så da får jeg minus 2x pluss 4. Det er i stedet for den y-en der. Så må jeg ta med denne minus 2. Og det er opphøyd i annen, er lik 9. Og da, jeg kan skrive en til. X pluss 2 opphøyd i annen gjør jo ikke noe med til å begynne med. Her så ser vi at vi får 4 minus 2 er 2. Så inni her så står det 2 minus de to x-ene som jeg hadde herfra. Sånn. Og så bruker jeg kvadratsetningene. X i annen pluss 4x pluss 4 pluss, altså kvadrat av 2, det er 4. Dobbelte produktet blir 8x, og så pluss 4x i annen. Det er lik 9. Og så setter jeg da, så jeg samler alle x i andre, det blir 5x i andre. Og så samler jeg x-ene her. Det ser ut til å bli minus 4 x'er. Og så får jeg 8 herfra, minus 9. Det blir minus 1. Sånn. Og når jeg løser den, enten ved ABC-formelen eller med kalkulator, så får jeg at x er lik 1, eller x er lik minus en femtedel. Minus 0,2, eller da minus 1 femdel, hvis jeg vil bruke eksakt verdi. Hvis jeg nå vil finne y-verdiene, så er det lettest å bruke ligning 1. Så nå har jeg funnet x-ene som tilfredsstiller både 1 og 2. Det ble to stykker. Og så bruker jeg da denne ligning 1 for å finne y. Så da får jeg at når jeg bruker x lik 1, så får jeg y er lik minus 2 ganger 1. Pluss 4, altså y er lik 4 minus 2 er 2. Så punktet x lik 1, y lik 2, tilfredsstiller altså både ligning 1 og 2. Og her da så får vi at y er lik minus 2 ganger minus 0,2 pluss 4. Nå satte jeg inn i ligning 1 her oppe. Da ser vi at y er lik 0,4 minus ganger minus gir pluss, så jeg får 4,4, eller hvis jeg hadde brukt eksakt verdi, så hadde jeg fått 2 25 deler. Så her blir resultatet at vi får, ja, hvis jeg bruker disse tilnærmingsverdiene, minus 0,2 og så 4,4. Så det er altså de to punktene som tilfredsstiller begge ligningene, og det betyr det er de to punktene som ligger like langt fra A som fra B, og ligger 3 cm eller 3 enheter fra S. Og den ene vi fikk, det var altså 1,2, og den var opplagt egentlig, for den ligger her, 1,2. Så det er den ene løsningen. Og den andre, den var på, skal vi se, minus 0,2 og 4,4. Minus 0,2 og 4,4, det er der. Og vi ser at begge to ligger jo på denne linjen her, selvfølgelig. Og begge to har avstand 3 ifra S-en. Så det er et eksempel på at vi da har kombinert dette geometriske stedet hvor det er midtnormal, og dette geometriske stedet med sirkel, og så fått to punkter som da tilfredsstiller begge opplysningene. Nemlig at vi skulle ligge like langt fra A som fra B, disse punktene, og 3 cm fra S. Så det er da et par eksempler på at vi har brukt analytisk geometri, eller analytisk plangeometri, og geometriske steder. Og vi ser at det blir fort veldig mye regning i slike oppgaver.